Da er vi på Thaia. Sukkermitten er der oppe. Standard der nede. Så vi bare stopper her, for jeg er så stresset i hovedet, så jeg orker ikke å spise noe, men nå er kyllinglegget for dem, og en pils til meg. Sukkermitten er der oppe. Stranden er nede der. George Restaurant and Sports Bar er vi på nå. Så ja, la dem få i seg noen kyllingvinger. Chicken nuggets, og så drar vi ned. Vi finner et hotell, og så drar jeg og henter passa. Og jeg har sendt mange meldinger til henne at hun må velge oss, meg og våres barn, eller hennes fucking boyfriends. Hvor har hun vært i hele natt? Hæ? Hvor har hun vært? Hun gir meg ikke noe svar. Så det, hun kan bare reise til helvete hvis ikke hun gir meg noe svar. Jeg vil aldri snakke med henne mer hvis ikke hun velger.